Dette er engelsk 5 fra Cappelen Damm. Det er en helt ny bok til fagfornyelsen. Det jeg liker best med boka er at det er fine illustrasjoner eller bilder, og at man kan velge hva man vil lese. Det jeg liker ekstra godt med boka er at hvert kapittel starter med vitser og gåter. Hør nå. What happens when you wear a watch on a plane? Time flies. Det er mange spennende temaer og ikke så alt for mange kapitler. Og så er det ordforklaringer nederst på sidene som jeg kan se på det hvis jeg lurer på noe. Og så er det ordliste bakerste boka. Hvert kapittel begynner med at man snakker litt om temaet man skal lære om. I slutten av hvert kapittel er det en egen del for muntlig aktivitet, og den heter Speak Up. Det er en egen skrivedel som heter Write It, og det er mange morsomme oppgaver. Det er mange morsomme tekster som er hentet fra engelske barnebøker, og de liker jeg ekstra godt å lese. Det er veldig lett å se om tekstet er lett eller vanskelig, for det finnes nemlig tre nivåer. Jeg får veldig lyst til å lese de vanskeligere nivåene, for de ser så spennende ut. Det er ganske mange faktatekster i engelsk 5-7 fra Cappelen Damm. Jeg liker faktatekster, særlig de med dyr. Jeg også. Har du sett den med London Zoo?